Podcast. Jan-Erik fra Fast Forward her. Henrik fra Mia.no. Vi er samlet på stranden i Spania for å foreta trekningen til Sommerfjord Beachfotball 2015. Hvor vi da har fått sidet 8 lag fra arrangøren i fjor. Vi har 8 jentelag og 2 lag som skal spille om lørdagen. Første premien i år blir et gavekort nettopp ned til dette området, hvor vinnerlaget får sponset et gavekort på kroner 10 000. Yeah! Den er litt spesiell, da vi har 2 lag som har bedt om å kunne spille på lørdag. De går i pulje 1. Det er Malle gutter, og det er Team EasyWeb Norge. Da skal det trekkes et jentelag i den gruppen. Det blir La Lida Caipirinha. Det blir et av de sidete lagene fra i fjor, som heter Ball Watching FC. Da har vi altså 4 lag. Det skal være et lag til, og da skal det være Rocket. Yeah. Gruppe 1. Team Rocket. Ball Watching FC. La Liga. Caipirinha. Malle gutter. Og Team EasyWeb Norge. Da vi klar til gruppe 2. Espen trekker. Jentelaget. Andre laget. Vi skal da møte et sidet lag fra i fjor. Mjøste Godsen. Og så, Espen, så skal vi ha 3 lag fra denne gruppen her. Vi får ta ett og ett, hvis det lettere. Dette blir spennende. Gruppe 2 nå snart ferdig. Skal vi ta og lese de opp? Gutter Krutt. Samba Takter. Og Sandefjord Innebandy, som er kommet ut på stranden. Gruppe 2. Da går vi for gruppe 3. Kom igjen, Espen, da får du trekke. Gruppe 3 er i gang. Jentelaget først. Og det blir jentelaget som heter Ball Watching Ladies FC. Ja. Toppsidet lag fra i fjor. Ligge under laget. Jeg lurer på om ikke det var fjorårets vinnerne. Ja. Så kommer det da 3 lag fra denne bollen. Det blir FC Hverdagsheltene. Gullguttene. Og Kjerringvik Beachfotball. Gruppe 3, altså. Kjerringvik Beachfotball. Gullguttene. FC Hverdagsheltene. Ligge under laget. Og jentene Ball Watching Ladies FC. Er klar? Jentelag. Det blir Tena Ladies. Toppsidet lag fra i fjor. FC Real Kapital. Så kommer det 3 stykker fra Vassenheim. Og gruppe 4 er nå snart ferdig trukket. Vi leser opp. Gold Diggers. Navlestrengkameratene. Og AS eller AS de Fernando Toiles. De gjentar gruppene i 4. Lagene i gruppe 4. AS de Fernando Toiles. Navlestrengkameratene. Gold Diggers. Tena Ladies og FC Real Kapital. Gruppe 4. Gruppe 4. Gruppe 5. Gruppe 5. Jentelag. Det da Eik Tønsberg som møter fjorårs side fra fjor. Holtz Apostler. Og så skal det 3 stykker herfra. Da leser vi opp. Barts Brødre, Bayern Neverlusen og Barbecue Boys. Gruppe 5, vi gjentar. Barbecue Boys, Bayern Neverlusen, Holtz Apostler, Barts Brødre og Eik Tønsberg. Jeg vil jo kommentere at dette er en veldig interessant gruppe, så får vi se hvordan det er. Vi har trukket de 5 første gruppene, som alle har 5 lag i gruppen. Nå går vi over til 3 grupper, hvor det da blir 4 lag. Dette fordi at vi har noen på venteliste, og de vil fylle opp da plasser i disse gruppene. Så her starter vi.
Gruppe 6. Jentelag. Kick them balls, 11. Så kommer tidet fra i fjor. Happe feet. Hæ? Happe feet. Okay. Så tar vi to lag derfra. Dette er da som sagt gruppe 6. Vi får Green Box Edson og Lord Bentner. Jeg gjentar gruppe 6. Lord Bentner, Green Box FC, Happy Feet, Kick Them Balls 11. Det var gruppe. Og da er vi klare for gruppe 7. Det er jentelaget, det er Helleke. Helleke. Det er svarte, det er Helleke. Det er samer. Det er Helleke. Er det samerlag, eller? Og de skal møte sitt lag fra i fjor. alwaysfootball.no. De har vi store forhåpninger til og forventninger. Ja. Og så trekker vi to til i denne bølgen. Bagdars, eller Bagdars, og Powerplay. Gruppe 7. Powerplay. Bagdars. alwaysfootball.no. Og Helleke. Helleke samelag. Det er da veldig spennende. Kan du lese din siste navn høyt og tydelig? Ja. Titsenham. Bøgg 1-3-5. Always football. Uten er noe. Balotellis disipler. Da er trekningen unnagjort. Så snart vi har satt opp kampoppsettet, så vil det bli da lagt ut på vår hjemmeside og på Facebook-side. Vi takker for oss her i Spania. Det har vært 37 grader her i dag. I skyggen. Og nå er det bare én ting å gjøre, og det er å tømme alle trekninger og lappen til parkeringen. Og så ut i skyggen.